Én nå noe blitt invitert. Ja, men de er jo i... Er du gameren? Vi må starte nå, må ikke jeg? Jeg spør skal... Men det er uten specialist, det er ikke bare det da? Eller var ikke det? Ok. Ok, men kan, da bruker jeg overdrive da, siden ingen av dere... Da må jeg bare bytte på den. Men jeg har filmet hele tiden liksom. Har de startet? Skal vi bare ta dem på Forfeit da? Jeg har jo filmet i 3 minutter nå da.